Hei så folkens, velkommen tilbake til min og Thomas sin kanal. Beklager hvis det er litt sånn dårlig lys i bakgrunnen. Det er simpelthen bare for at jeg filmer fra telefonen nå. Jeg fikk en ganske fin kommentar til en veldig fin venninne til meg, som også drømmer YouTube. Hun sa det at på den videoen slalom fra A til Å, så kom hun da filmet på PC-en. Og da kom hun på redigeringsnavnet mitt på skjermen, så å si, hele tiden. Det beklager jeg, det så jeg etterkant, jeg så ikke igjen jeg redigerte gjennom videoen. Men hun tipset meg en app som heter iMovie, tror jeg den heter. Som visst nok skal være fint å redigere fra telefonen. Så jeg skal teste ut den, og simpelthen da, så lager jeg en video der jeg skal forklare. Det er liksom, nå kommer det, det har ikke kommet ut en video, en sånn simpel liten video på en stund. Men vil dere ha serier, sånn. Jeg ser bare en som heter Adexio på YouTube. Han har The Hunter Call of the Wild på tirsdagen, hver tirsdag. Så kommer jeg ikke videre til, altså, det kan jeg altså fikse. Jeg kan for eksempel ha Fortnite på mandager, The Hunter på tirsdager, FIFA på onsdager. Også den nye serien jeg også bør han skal lage, kanskje på torsdager. Også... ja, dere skjønner. Så de spillene jeg har å velge mellom er... Vi har Fortnite, FIFA, Farming Simulator og The Hunter, også den nye serien. Så hvis vi tar Fortnite på mandager, Farming Simulator på tirsdager, The Hunter på onsdager, og den nye serien til meg og Sebbe på torsdager, så kan det bli en bra. Men dere må skrive i kommentarfeltet om dere ønsker å ha en sånn, eller om dere ønsker å ha bare sånne videoer, så kommer det bare sånn av og til. Nå i disse tider har jeg vært i en del streamer, og hatt to streamer i 4 timer, cirka. Og jeg tenker at vi kan ikke streame hver dag. Vi må lage enkelte videoer, sånn enkle videoer og sånne ting. Men egentlig, det var egentlig alt jeg skulle forklare. Skriv i kommentarfeltet om dere ønsker det og det spillet på det og det dagene. Skriv gjerne i kommentarfeltet om hvilket spill dere girer på. Jeg kan prøve å legge inn en sånn liste i slutten av videoen på hva slags spill og sånne ting jeg kan spille. Men folkens, tusen takk for dere så på. Jeg vet at det ble en ekstremt kort video, men det var bare for å forklare litt om, og så prøve liksom prøve å skille ut liksom videoen, og så liksom prøve å få så skal jeg forklare bare for å prøve å få litt kontroll da, om hva dere vil og sånne ting. Tusen hjertelig takk for dere. Skjer på videoen til meg og Thomas. Vi setter utrolig pris på det. Jeg skal bare kjapt gå inn og se her nå. Vi er nå på 42 abonnenter. Det betyr utrolig mye. Jeg og Thomas, vi fikk nesten sjokk når vi kom oss på 40. Gjerne hjelp oss opp til 50 abonnenter. Det har vært helt sinnssykt. Klarer den videoen her å få 15 likes, så hadde det vært ekstremt kult. Selv om det er en veldig kort video. Men ja, skriv i kommentarfeltet om dere girer på det og det spillet, på det og det dagen. Tusen hjertelig takk for dere så på. Trykk liker, abonner hvis du har gjort det. Hvis du ikke har gjort det, så snakkes vi i neste video. Ha det bra! Abonner på kanalen hennes, hun er kjempekul og hjelper opp til 40 abonnenter som jeg og Thomas er på nå. Det har vært utrolig kult, abonner og alt det. Hun legger ut masse sangvideoer og hun har en ekstremt nydelig sangstemme. Så abonner på kanalen hennes, vær så snill da.